Ved avdeling for medisinsk genetikk, seksjon for klinisk genetikk, der jeg jobber, så er kjernevirksomheten foruten genetisk veiledning, genetisk diagnostikk, da fortrinnsvis av sjeldne syndromer og arvelige sykdommer. Selv om vi jo ikke er jurister hos oss, så forholder vi oss lojalt til lovverket som vi oppfatter er riktig. Og spesielt bioteknologiloven og andre legger jo viktige føringer for virksomheten vår. I lov om humanmedisinsk bruk av bioteknologi så gis jo foruten en definisjon av genetisk undersøkelse eller en klassifisering av ulike typer genetiske undersøkelser, og de legger også føringer for hvordan vi skal forholde oss når vi bruker disse undersøkelsene. Loven skiller jo mellom genetiske undersøkelser for å stille sykdomsdiagnose, altså i en klinisk utredningssetting fortrinnsvis, skiller mellom det og skiller mellom prediktive undersøkelser og undersøkelser for å bestemme bærerstatus for tilstander som kan oppstå i neste generasjon. Ja, det var ikke så verst skarpt her, men det er det som står under paragraf 5.1b. Nå er det jo slik at skriftlig samtykke skal gis av pasienten når man gjør en undersøkelse som under 5.1b, altså en prediktiv genetisk undersøkelse eller bærerundersøkelse. Videre sier loven at i de samme situasjonene så skal det gis genetisk veiledning, som også er en viktig funksjon som vi gjør på avdelingen. Her er et sånt eksempel på et samtykkeskjema av den typen som vi pleier å bruke. Vi har hatt ulike versjoner av dette skjemaet i årenes løp. Men her er et eksempel på ett. Hvor man ganske enkelt, pasienten signerer på at han har fått genetisk veiledning og ønsker undersøkelsen, og så følger med det en kopi av journalnotatet, og der går mer i detalj om hva man har forklart og snakket om, hva det egentlig er han har fått informasjon om. Når det gjelder forskning, så gjelder jo også bioteknologiloven. Men man kan spørre seg, hvorfor skal man i det hele tatt gi samtykke til en sånn medisinsk genetisk undersøkelse? Og det henger vel selvfølgelig sammen med dette faktum, at en kan forutsi noe som kan skje i fremtiden. Og det er litt spesielt, selv om jeg har hørt mange ganger i det siste at genetiske undersøkelser ikke er noe annerledes enn andre medisinske undersøkelser. Men jeg synes nå likevel de er litt annerledes, med det at de nok så stor grad kan forutsi, i varierende grad, men ofte i nok så stor grad kan forutsi hva som kan inntreffe i fremtiden, som enda ikke er merkbart hos pasienten. En annen ting er jo at en del undersøkelser medfører en sannsynlighet for å avdekke utilsiktede ting, ting man ikke hadde tenkt å teste for, ting det ikke var meningen å finne, og noen av disse utilsiktede tingene kan selvfølgelig også være prediktive. Hvis man har en sånn pasient som man gjør en syndromutredning på, det er et tilfeldig valgt bilde som på internett av en jente med Angelmanns syndrom, men bare for å illustrere pasientene, så vil man ofte starte med en kromosomundersøkelse hvis det er noen som har forsinket psykomotorisk utvikling eller psykisk utviklingshemning, og kanskje også medfødte misdannelser. Da er det i så fall state of the art å se på kromosomer. Og de siste ca. 10 årene så har vi gjort det med en teknikk som kalles ArrayCGH, som er nokså høyoppløselig, og hvor man kan se bittesmå kromosomfeil som ofte er individuelle og forskjellige fra person til person, og som ofte ikke er godt kjent. Og her er det jo sånn som jeg ofte pleier å si til pasientene, at man kan jo brekke beinet eller armen på
forskjellige sted, og ingen brekker den eksakt på samme sted, og sånn er det vel med kromosomer. Så det er mye rart man finner her, hvor man kan også ha problemer med å skille om det er sykdomsgivende eller normal genetisk variasjon, og det kan utmerket godt være noe man som ikke har noen relasjon til situasjonen man er i med den utredningen. Da, denne undersøkelsen har da ikke vært regnet som en prediktiv genetisk undersøkelse, selv om den jo kan være det. Bioteknologiloven gjelder også for forskning. Den gjelder i hvert fall for slik forskning av den typen vi pleier å gjøre, hvor man samtidig stiller sykdomsdiagnose. Er de forkjølet, så jeg skulle hatt litt vann? Nei, hvis det er mulig. Under her, da. Tusen takk. Ja, det har seg sånn at hvis ikke dataene er anonymiserte, slik at det altså med andre ord overhodet ikke kan tilbakeføres til pasienten, og hvis undersøkelsen har en diagnostisk verdi, så skal dette kunne tilbakeføres til pasienten, og bioteknologiloven gjelder i slike tilfeller. Det skal også gis skriftlig samtykke ved forskningsundersøkelser. Det har ikke nødvendigvis noe med genetisk undersøkelse å gjøre, fordi man skal alltid ha samtykke til forskning, og samtykke skal i det tilfellet være skjema skal i det tilfellet være godkjent av den regionale etiske komiteen sammen med forskningsprotokollen. Min egen forskning på Marfans syndrom for eksempel innebærer ren genetisk diagnostikk og undersøkelse av noen få kjente gener, men likevel så måtte naturligvis pasientene samtykke skriftlig. Når det gjelder utvidelse av slike enkle forskningsstudier til å gjelde svært mange gener eller til å gjelde hele genomet eller eksomet, ja, så kan det hende at situasjonen stiller seg litt annerledes. Da er det høyere risiko for utilsiktede funn. Og da kan man skille mellom målrettede undersøkelser av mange kjente gener eller genomiske undersøkelser som da spenner over hele genomet eller alle kromosomene, alle genene i alle kromosomene. Og en del av disse undersøkelsene går jo da ut på å finne nye gener, og da ligger det i sakens natur at man kan få utilsiktede funn. Her er et eksempel på et sånt spørreskjema, et sånt samtykkeskjema med en innledende informasjon som vår avdeling har fått godkjent av regional etisk komité, med tilhørende spørreskjema for voksne og barn henholdsvis. Og hvis jeg skal snakke om våre erfaringer med dette, så er det jo slik at sånne skjemaer kan diskuteres en del, og det er ikke sikkert at disse er så funksjonelle som de burde være. Blant annet har vi diskutert litt frem og tilbake dette med foreldrenes, hvordan man skal ordlegge seg, og for at det skal være helt klart for foreldrene hva de egentlig samtykker til på vegne av barnet, og om de ønsker vi er helt samstemte, og at de samtykker i det de har forstått at de samtykker på. Her i disse skjemaene så har jo vi lagt inn en mulighet for at de kan, forsøkspersonen eller probanden kan velge mellom han vil bli informert om funn i undersøkelsen som er utilsiktede eller ikke. Dette har vært håndtert litt forskjellig av etiske komiteer og noen andre som har hatt et prosjekt vurdert på vår avdelingen, har fått beskjed om at det ikke er riktig at probanden skal få lov til å velge om de vil få tilbakeført alle funn. Så dette er et viktig diskusjonsområde. Noen mener at vi har en etisk plikt til å gi tilbakemelding når det er noe som er relevant for sykdom, eventuelt behandling eller forebygging av sykdom. Og noen mener kanskje også at man skal gi tilbakemelding om alle funn som kan ha en klinisk relevans. Så
var jeg ganske kort her, men prøver å oppsummere at premissene for samtykke ved genetiske kliniske undersøkelser, slik vi bruker, det er jo hvorvidt undersøkelsen er såkalt diagnostisk i henhold til bioteknologiloven, altså at det er en del av en sykdomsutredning for å stille diagnose, eller om det er en prediktiv genetisk undersøkelse som skal si noe om hva som kan skje i fremtiden. Og da er det jo slik at høykapasitetssekvensering, high throughput sequencing, HTS, jeg vet ikke hva andre har kalt det før meg her i dag, om noen har snakket om det, det regnes jo som en prediktiv genetisk undersøkelse, sannsynligvis fordi det er en, på grunn av sannsynligheten for å oppdage prediktive forhold som kanskje var utilsiktet. Samtidig så er det andre undersøkelser som har vært brukt lenge, som ikke, vanligvis ikke blir regnet som prediktive, hvor man også kan få utilsiktede funn som kan si noe om, om sykdomsutvikling i fremtiden. Så jeg føler at dette er kanskje ikke helt avklart og flyter litt enda. Utilsiktede funn er helt klart en av grunnene til at man ønsker skriftlig samtykke fra pasienten. Så er det dette med forskning versus diagnostikk, som jeg tror mange kolleger har vært litt forvirret om. Er det slik at når man forsker, så trenger man ikke skriftlig samtykke til de genetiske undersøkelsene fra pasienten? Eller er det tvert om slik at ved forskning så er det mye strengere regler? Man skal alltid ha samtykke. Og svaret på det siste er vel ja. Ved forskning så skal man alltid ha en godkjent protokoll og skriftlig samtykke fra deltakere i forskningsprosjektet. Men dette har sannsynligvis ikke med de genetiske undersøkelsene å gjøre. Så når det gjelder genetiske undersøkelser i forskningsstudier, så gjelder bioteknologiloven. Ja, det var vel det jeg hadde tenkt å si. Da er det åpent for spørsmål. Ja, vi har jo ved vår avdeling noen større kvalitetsprosjekter som vi kaller kvalitetsprosjekter, og der er vi jo inne på den problemstillingen, og vi diskuterer det også. Jeg sa ikke, men det sto jo i, på et av disse bildene, definisjonen på forskning, da det er jo helseforskningsloven. Da skal det jo være, forskning krever jo en systematisk metode blant annet, og det er jo ikke alltid i disse kvalitetsprosjektene. Men jeg føler at det er veldig vanskelig å trekke den grensen, og skulle gjerne hatt andre syn på nøyaktig hvor grensen skal gå der. Flere spørsmål? Jan Helge? Ja, det er jo litt av problemet i norsk lovgivning, og særlig den siste, at det helt, man skulle nesten tro det er helt bevisst, ikke skilles mellom disse to. Og det kan skape på sikt ganske store problemer. Hvordan begrepet forskning brukes i forhold til overvåking og kvalitetsvurdering. Ja, det som er, hvis jeg kan bare kommentere det du kommenterer i din kommentar, så er det jo slik at vi er fullstendig avhengig av disse prosjektene, enten man kaller det kvalitetsprosjekter, og det er det vel, eller forskningsprosjekter, for da å kunne gi presise og gode vurderinger av den diagnostiske undersøkelsen, som jo er målet med denne aktiviteten. Så vi kommer i alle fall ikke utenom de studiene, og jeg vet ikke hvor viktig det er hva vi kaller dem. Vi er nødt til å finne ut sammenhengen mellom forandringene i genene og hva slags fenotypiske
forandringer som assosiert med det, for å kunne gi den kliniske behandlingen? Ja, bakgrunnen for at det viktig at det skilles skarpt i lovningen på dette jo at det mye strengere krav i en forskningskontekst enn i en helseovervåkings- eller kvalitetssikringskontekst, blant annet når det gjelder samtykke. Og hvis man da får en lovgivningsutvikling på dette området, hvor dette bevisst blandes sammen, så gir det også enkelte players in the field mye større spillerom. Jeg enig i at dette med kvalitetsarbeid er diffust. Jeg enig med deg i det. Flere spørsmål? Da kan jeg bare, vi vil bare gjerne sånn for ordens skyld kommentere fra min egen side her. Da. Det egentlig ikke dagens tema, men du sier jo da at forskning, og særlig hvis det genomsekvensering, så faller inn under bioteknologloven, men det jeg i hvert fall helt uenig i. Bioteknologloven har jo et virkeområde som sier at forskning ikke tas med hvis ikke man formidler resultatet til deltakerne. Jeg vet at det hersker noe forskjellig oppfattning rundt det. Men tror, du, jeg mente å forholde meg til det som står ordrett i loven om ja. at den gjelder, det står den gjelder ikke forskning dersom det ikke tilbakeføres. Ja. Men slik forskning vi ofte driver i klinisk genetikk, da det ønskelig med tilbakeføring fordi den har ofte et visst diagnostisk ofte er forskningen også diagnostikk som vi ønsker å tilbakeføre. Og i så fall gjelder bioteknologiloven, det var det jeg mente. Ja. Og hvis bioteknologiloven gjelder, om man gjør fullgenomsekvensering, så er det prediktivt. Det er jeg enig i, men det har vært en del som sier at dersom man gjør fullgenomsekvensering, så er det automatisk under bioteknologiloven, og det mener jeg ikke er riktig. Det er vel, vi gjør vel mer klinisk forskning enn mange andre enn deg, i hvert fall. Kanskje, ja. Vi er i grenseland, som jeg har vært inne på, hele tiden.